Hei, du blir hørt opp på McDonalds, så får du kjøpt en hel masse for bare 10-20 kroner. Ja, visst. Det heter McDeal. Wow, så kult da. Hei, det tar jeg igjen jeg også. Du er svak, ass. I denne filmen bruker vi folk som gjør alt for å komme på TV. Billig for oss, billig for deg.